Kom igjen, Victoria, nå må du gasse på. Klar, ferdig, og gå! Hva da? Gass på da. Perfekt størrelse på Victoria da. Det er det. Jeg skal også ha den på den størrelsen. Oi, oi. Det er sikkert derfor du vil ha gulkanna, for det er litt morsomt for deg. Ja, det er gøy for deg, men ikke for en elevene. Alle vil jo ha det. Han burde ha delt som sånn selv. Nei, bare hvis jeg glemte meg hvis jeg som kommer inn. Jeg må åpne døra selv. Åh, da kan vi bare slippe. Heia, heia, heia! Så har jeg egentlig vunnet da. Du har det. Oi, da har jeg egentlig fri. Jeg synes det var ganske flott. Jeg hadde vunnet liksom sånne ting. Fikk du det?